den 1. januar, da kom jeg til verden. Jeg vokste opp på Firmarsøya. Det da jeg litt øye da, utenfor Hitra. Det noen ganske lite da, med litt folk da. Og jeg fant jo på en del mye rart da, når jeg bodde ut på der da. Det var noe ikke så mye å finne på, og bare en nabo, eller to. Jeg hadde en kross da, som jeg hadde. Fikk jeg når jeg var 12-13 år da, sikkert. Så den bestemte meg for å være leie til den. Jeg ville faktisk starte lenger. Jeg kunne fikse hvis jeg ville. Jeg gjorde det enkelt. Bare kjørte på sjøen. Det var lettvint og stekort på flere mer. Liksom. Faen. Sjøen kunne jo brukes til mye. Kjøre krossen på sjøen, det er perfekt. Ingen som finner igjen. Bare naboen sin som fant ut at han klekket noe venkel. Han klekket på meg 2 år nå. Jeg har ikke gjort noe, men han legger noe der. Jeg hoppet meg ned fra en bru da, på 21 meter. Det var jævlig artig. Det må jeg prøve. Nei, ikke rar. Det er jævlig fallet. En gang jeg var relativt beruset. Så vi skulle komme oss en plass da. Så vi tok en sommerfønn da. En gul en liten jævel går fort. Og så skulle vi kjøre i stupperta til Knarden også. Så endte det med at vi fant oss i en bru. Så vi kjørte inn i brua. Noen par ganger. Så det var jævlig artig. Så den båten var ikke noe fin da han etterpå. Men vi overlevde faktisk. Skal jeg tro det. Når jeg var 90 år da, så var det første møte med sprengstoff da. Det var litt tøft da. Jeg og så bapa var langt ut i helvete og ladda høysalen på en 2-3000 kubikk da. Så en dynje mitt i båten på det, og så skaut vi stålet til helvete. Rett ut til sjøen. Fy var det en 500-600 meter. Det er farlig. Det gikk som et prosjektiv. Jeg så sånn en kveld eller sånn det da. Jeg var på sjøen. Så hadde jeg litt av sånn dynamitslens sånn her. Så hadde jeg med en tenner. Så tok jeg den dynamitpølsa på kroken på fiskestanga. Så tok jeg sånn at dynamiten bare lo i overflata. Og så kom det en måse da. Når den kom da, så sprengte vi jævla bossen. Det var sykt. Det vet jeg så mange som har gjort. Når jeg var 13 da, så sa han pappaen, må du faen meg begynne å kløpe deg, og så finne jeg arbeid med en gang. Så jeg gjorde noe det da. Så da begynte jeg med K1. Så når jeg ble med K1 da, så har jeg vært mye med til sprengstoff da. Sprengstoff er da en lidenskap som jeg har. Jeg brenner for det når jeg er så å si på arbeid da, så sprenger jeg veldig mye. Det er stekort i, og tenk seg at du har en liten dynamitpøls som er sånn, da. Det er forskjellige størrelser, men bare kjøre under i hålene, de som er borret systematisk etter et mønster, da sprenger du fjellet bare. Dette tar et sekund, puff, ferdig til, puff, alt til helvete. Det er jævlig kult, da. Så sprengstoff er best, kunne gjøre mye med, men det er helvetes farlig. Men når du bor på en sånn liten plass som meg, så kan jeg pille litt i fingrene. Oppi der i haugen, ja. Litt mye rart oppi. Jeg er litt sprengt da. Et bra materiale, men bruk det fornuftig. Kan gå litt over stokk og sten.